det er mer komplisert å være en artist som bare har en lydfil å levere, og det er det man kommer med, og så må på en måte resten bare gli derfra. Jeg vil sagt at i disse dager så hører musikk og video sammen, og det trenger ikke å være en musikkvideo for hver eneste låt, men å bare anerkjenne at i hvert fall det visuelle henger sammen med det soniske, tror jeg enhver artist burde ta høyde for. Jeg tror det er lett å tenke at det er bare enda en boks å sjekke at man burde ha noe visuelt sammen med musikken. Om det ikke reflekteres i liksom at man bruker like mye ressurser i form av liksom penger på å legge til noe visuelt til musikken, så tror jeg i hvert fall at man burde legge like mye tanke og liksom care bak det visuelle, da. Og er man en artist som... Jeg snakker med mange artister som har et veldig sånn synlig, fargerikt bilde av hvordan musikken ser ut også. Og da er det lett å være sånn, ok, den låten føles ut som dette her, og man burde legge til den og den type stemningen visuelt, om det handler om hvordan du presenterer låten i farger og oppsett live, eller om det handler om liksom musikkvideoen eller det andre visuelle som kommer med, da. Andre artister bryr seg ikke like mye om det, og da vil jeg råde til å prøve å teame opp med noen som har sansen for å koble noe sonisk med noe visuelt, da. Prøve å jobbe sammen med en art director eller med en videoprodusent på å prøve å utvide universet av musikken, av lydene. Jeg tror det er viktig å tenke på et musikkprosjekt som en personlighet. At man liksom, at den personen du er, eller det bandet dere er, eller hva enn det har en personlighet også. Og det går, når en artist snakker om sin sound, for eksempel, eller et prosjekt har sin sound, at det høres ut som det, eller det skal høres ut som det, eller det skal gi denne følelsen. Det gjelder på det visuelle også. Og ønsker man som artist å utvikle sin egen sound, så burde man prøve å ha en viss type kontinuitet i det. Og det er jo noe som at musikk er eksperimentelt. Man føler seg frem til dette, den retningen jeg har lyst til å gå med sounden min nå. Det tror jeg gjelder på det visuelle også. Det er som et hvilket som helst uttrykk for personlighet, om det er hvordan du klær deg eller hvordan du snakker. Det er liksom, det har man både det visuelle, men også det soniske. Og begge de tingene spiller ganske heavy inn i hvordan folk oppfatter personligheten til prosjektet, da. Og det tror jeg er viktig å ha i bakhodet når man bygger et musikkprosjekt, at folk burde kjenne det igjen, ikke bare på sounden, men også på looken. Jeg tror man må ville ha det, altså. Jeg tror på samme måte som at man... at jeg møter unge artister som har lyst til å gi musikk, så har de laget noe musikk, sant? Veldig få av de er utdannet som musiker, eller har funnet ut av den greien på noen annen måte enn å være selvlært, spørre, undersøke, være på YouTube, se tutorials, høre på musikk, bli inspirert. Og det gjelder ikke bare lyden, da. Jeg var med og satte opp i Pablo-prosjektet uten at noen av oss hadde noe mer bakgrunnserfaring enn at vi hadde lyst til å skape noe spesielt, vi hadde lyst til å lage musikk, vi hadde lyst til å lage musikkvideoer. Begynte helt fra scratch, kjøpte et billig kamera, fant noen redigeringsprogramvare, man kan bruke Adobe Premiere, man kan begynne i iMovie. Jeg tror hele første musikkvideoen jeg lagde var klippet i iMovie, sikkert de første 5 musikkvideoene jeg lagde var klippet i iMovie, som er en helt gratis programvare. Og på samme måte som liksom man har en drive til å prøve å lære mer musikal, så prøv å overføre den lidenskapen også til det visuelle, da. Putt samme care i det. Det finnes så mange ressurser som kan hjelpe deg på YouTube og på internett generelt, som ikke trenger å kreve noe crazy budsjetter eller noe. Det letteste utgangspunktet for å bygge personligheten til prosjektet ditt er jo din egen personlighet. Du har jo allerede din smak og dine referansepunkter.
Og jeg tror at mange kanskje overkompliserer det og tenker, ok, hvilke andre prosjekter er det som funker akkurat nå? Hvordan ser musikkvideoen deres ut? Ok, jeg burde gjøre det litt på den måten, for det virker som det treffer han, sant? Min opplevelse er at det som ofte når gjennom støyet er det som er, som virker mest ekte, og som virker mest tett på. Så i prosessen av å prøve å utvikle en visuell identitet til ditt eget prosjekt, prøv å være så ærlig som du kan. Prøv å strippe vekk på en måte trender eller kostyme, eller det man føler at man må playe opp for å spille rollen som en artist. Da. For hvis man ser på mange av de prosjektene som folk ser opp til, så, som på en måte er de mest legendariske prosjektene, så er det ofte folk som bare er brutalt ærlige på godt og vondt. Og som er med å pushe en ny trend i stedet for å prøve å hoppe på noe som allerede eksisterer. Da. Så jeg ville begynt der. Hva er din egen personlige stil? Og hva klare referansepunkter har du som du kan dra inspirasjon fra, som du allerede gjør i din klesstil, i hva filmer du liker, i hva en visuelle preferanser man har da, og prøve å jobbe seg derfra. Og hvis man merker at, ok, dette prosjektet er mer sånn, jeg er god på lyden, jeg fokuserer på musikken, prøv å bygge en identitet som ser ut som musikken høres ut da. Altså ta utgangspunkt i sounden din. Prøv å lage noe som føles i hvert fall for deg selv ut som det matcher. Og ri med det. Det virker sånn som at det er en type fellesnevner at det som ofte fremstår som mest unikt er det som er mest ærlig. Og jeg tror at jeg vet ikke, altså, jeg tror at folk ofte overtenker det. Det kan være litt, det kan virke litt for enkelt å bare være seg selv. At det er ikke nok. Og når man ser på alle disse store prosjektene og ser på disse folkene, det må jo ha vært en eller annen stor, grandiøs plan bak det hele. Men det begynner sjelden der. Man begynner sjelden helt på toppen og sier ok, men nå skal vi legge frem alle brikkene og hele identiteten og alt sammen. Det kommer liksom litt med tiden da, og litt med utviklingen av personligheten til vedkommende som er på den reisen.